I dag så kommer den siste lastbilen med sirkusteltet til Sirkus Jesper, som jo er Odds store nyhet. Så vi laster ut, og så skal vi kjøre det hele opp til sirkusplassen, hvor vi begynner å sette det opp. Det var godt. Nå mangler vi bare stemninger, og så blir vi ellers klar for sesongen. Velkommen til Sirkus Jesper!